arbeidstrening, men også kunne tjene penger. Og så har jeg tenkt litt her da, The Norwegian Dream, hva det egentlig? Har vi noen dream i Norge? Det å komme opp og fram? Ja, men det vi jo, vi har det så bra, vi jo lottomillionærer hele gjengen. Men lottomillionærer jo ikke som andre millionærer. Så da må The Norwegian Dream være heller å oppfylle andres drømmer, har jeg tenkt. Og det veldig gøy, å oppfylle andres drømmer. Sånn som når jeg var i Uganda nå, så snakket jeg med en del barn da, som kanskje skal begynne på den skolen vi vurderer å starte. Og spurte jeg, hva det ikke dere gå her for? Hvorfor kan dere bare være hjemme og leke hele dagen? Hvorfor skal dere være her? I will be a pilot, var det som sa. Ok, sa jeg. Og du da? Jo, I will be a nurse. I will be a doctor. Ok, sa jeg. Og så var det en jente som var litt sånn søt og lubben, så sa hun, I will be the president of Uganda. Ok, sa jeg, det skal det bli. Så tok jeg visittkortet mitt og ga til henne, og så sa jeg, hei, husk å ringe meg da når du blir the president of Uganda. Og det akkurat det, å oppfylle andres drømmer, det noe å leve for. Det synes jeg bør være the Norwegian Dream, hvis jeg får lov å bestemme.